bor ei mil ifra sentrum på et bruk oppi en dal. Jeg har heimekontor der prøver å drive en gard. I kommunen jeg bor har jeg lagt ut tabella og kart. Det fint for deg som kan surfe med skikkelig fart. Men her heime jo med, så skrøpelig. Det noe så mangt jeg skulle ha ned. Det kan jeg ikke få til, går for sakte. Hallo, teledame, kan du ge et svar? Den lina jeg har, høver best, ja, en riksantikvar. Jeg har testa ut farten, det like før at det skrik. Den var på 12 kilobit, det skal nå ikke være slik. I kommunen bur har jeg lagt ut tabella og kart. Det fint for deg som kan surfe med skikkelig fart. Men her heime jo med, så skrøper det. Det noe så mangt jeg skulle lasta ned. Det kan jeg ikke få til, går for sakte. Hallo, Telenor, du tenker børs og peng. Hallo, drittlina mi. I kommunen jeg bor har jeg lagt ut tabella og kart. Det fint for deg som kan surfe med skikkelig fart. Tady je nejsevernější železnice na světě, která veze sníh, nebo co to je. Tady je loď. Det har slik tur, det er ikke til å tru.
Når alt var slutt, og jeg skulle gå, ved døra der stod du.